الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. Kjære tilskuere, medier, Leylatul Qadr, natten som er bedre enn 1000 måneder. I forklaring av denne sura har mufassirin skrevet: denne natten åpenbarte Allah Azawajal den hellige Koran fra Lohe Mahfuz på verdenshimmelen, og deretter åpenbarte han den gradvis i løpet av 23 år på sin elskede profet sallallahu alaihi wasallam. Vår elskede profet sallallahu alaihi wasallam har sagt: uten tvil har Allah Azawajal velsignet min nasjon med Leylatul Qadr, og denne natten har ikke blitt gitt til noen andre nasjoner før dere. Subhanallah, tenk så heldige vi er. Vis takknemlighet ved å bruke denne natten til tilbedelse. Sallu al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.